Hei og velkommen til museumspodcast. I dag er vi på Porsangermuseum i Lakselv med Siv Marit Turi og Kjersti Robertsen. Siv Marit skal fortelle om Porsangermuseum og hva som foregår her. Hei, jeg heter Siv Marit Turi og jeg er museumsleder på Porsangermuseum. Porsangermuseum er det veldig mange som ikke vet hvor er, men det er faktisk midt i Lakselv sentrum. Torget heter det her hvor vi er, og det er mange som kanskje vil kjenne igjen at det het FeFo-bygget før. Så der holder vi til i første etasje, og her har vi for det meste utstilling. Veldig varierte utstilling. Alt fra i fjor så hadde vi noe som het Kvener i Porsanger, og like før jul, og over jul og nyttår så hadde vi en kunstutstilling som het Salongen. Og akkurat nå for tida så har vi en utstilling som Forsvarsmuseet har lagd. En plakatutstilling som heter Da Norge brant. Og for å være litt spesiell, kanskje vi har tatt fra vår egen samling i tillegg. Vi har en gedigen samling av krigsgjenstander, samiske og kvenske gjenstander, som vi nå driver og flytter fra Skoganvare til meieribygget her i Lakselv. Og grunnen til det er at vi har jo som sagt veldig stor samling, og den trenger vi plass til. Og på meieribygget er det mange fasiliteter som gjør at det er veldig attraktivt for oss å ha det der. Blant annet en fryserom, også en diger garasje. For vi har jo en lastebil fra krigens dager, og vi har elvebåter. Jeg tror vi har snakket om 6 elvebåter, tror jeg. Ja. Og en som var, er så gammel at den har gått fra hverandre. Og det grunnen til vi tar vare på det er at vi skal prøve å gjenoppbygge akkurat den elvebåten. Så det blir veldig spennende prosjekt. Så det vi gjør også, vi har ulike prosjekter som er knyttet opp til gammel tradisjonsmåter å gjøre ting på. Blant annet denne elvebåtprosjektet som har strekt seg over flere år. I år håper vi jo at Kipari-festivalen kan gjennomføres. Men ja, det er på grunn av korona at det er blitt restriksjoner. Men jeg kan fortelle litt om museet vårt. Ja. Det er 3 ansatte her. Det er da jeg som er museumsleder, og så har vi Reina Kajsa Laitila som er museumskonservator, og Lars Paulsen som er resepsjonist. Eller museumsarbeidet. Vi har kontorplass inne her ved torget. Men i og med at vi flytter mange av gjenstandene våre til meieribygget, så er mye arbeid som foregår for konservator der og museumsarbeidet. Vi ønsker oss en basisutstilling, men akkurat nå har vi ikke plass til det. Så i fremtiden så ønsker vi oss et større museumsareal for utstillinger også. Men foreløpig så er det det vi har her i Lakselv. Det er også butikk der vi selger mange forskjellige produkter. Vi har vært litt nøye med at det skal være hjemmelaget, at det er litt håndverk, enten samisk håndverk, duotji for eksempel. Vi har jo for eksempel Porsangervotter her, som er laget av lokale folk som har strikket det. Og som selger det gjennom Porsangermuseet. Vi har for eksempel en som lager øredobber av krabbeklør. De er veldig kule. Vi har en dame som maler, som vi selger maleriene hennes. Det er ikke så mange av de. Vi har ikke den type galleri. Men at man kan selge produktene sine her på museet. Vi har også en del produkter fra Nordlys Mat, som lager produkter av ville planter i Finnmark. For eksempel sibirgressløk, olje. Det er også salt som er tilsatt tørka tyttebær. Og veldig profesjonelt lagd. Og ikke koster den så veldig mye. Vi har produkter lagd av bark. Vi har produkter som er strikka, vi har bøker, og bøker som er skrevet av lokale forfattere, blant annet Almar Paulsen, Arvid Pettersen, og ikke minst Roger Albrigtsen. Mm. Men vi har også om samisk kultur,
kvensk kultur. Så man må nesten komme innom for å se hva vi har. Det vi har er også, vi tar produkter også fra arbeidssamvirket i Lakselv. Og de lager jo, som kanskje folk vet, masse variert. Fra kopper til nøkkelknipper og ja, forskjellig. Og vi har seder her, masse mer. Kom innom og se. Ja, jeg kan jo fortelle litt om bakgrunnen min. Jeg bor akkurat for tida i Karasjok. Jeg pendler hver dag til Lakselv. Jeg har en bakgrunn, en veldig variert bakgrunn. Jeg har jobbet mest med kunst og kultur. Men jeg har også en ettårsstudium i ledelse. Jeg har jobbet mange forskjellige plasser i årenes løp, og kanskje mest innenfor kunst. Vi har jo flere store prosjekter som er på gang. Mm. Synnøve Persen har sagt ja til å ha jubileumsutstilling på Porsanger museet. Og det er vi veldig stolte og glade over. Det jeg kan si er at vi har et fagpersonal som Synnøve Persen ble veldig glad for. Vi har jo kunstkonservator Pål Omholt Jensen fra Samisk kunstmagasin i Karasjok. Og så har vi Rina Kajsa Leitlie, som tillegg til konservatorjobben også er kunsthistoriker. Og jeg har også en ganske bred erfaring fra kunst og kultur. Det tror jeg kommer til å bli bra, for vi håper å sette opp den utstillingen fra høsten av, eller senhøsten. Det er et ønske fra Synnøve at vi også lager en katalog slash bok om utstillingen og verkene hennes. Og hennes første forslag var at vi skulle lage en retrospektiv utstilling over hennes karriere som kunstner over 40 år. Mm. Hun bor og arbeider i Baukopp i Porsanger kommune. Her har hun produsert, jeg vet ikke hvor mange kunstverk hun har produsert i de årene. Så hennes første jobb var jo faktisk å lage en verksliste over hva hun selv har på laget i Baukopp. Og så har jo Samisk kunstmagasin også, ja, kan jeg tenke, 15 kunstverk. Fra 1978 til 2012 har vi verk fra. Og vi håper jo at hun finner et utvalg av sine egne verk, og at vi låner fra vårt eget magasin, og eventuelt fra andre rundt omkring. Hun er jo blitt en verdenskjent kunstner, og det er med ærefrykt vi lager denne utstillingen. Men også at det er viktig å si at vi samarbeider med mange. Mm. Blant annet i den boka så er det universitetsprofessor Svein Åmål som kom til å skrive artikkel om henne. Han har jo følt hennes kunstnerlige virke i mange år. Mm. Og fra oss RDM så har vi jo bred fagpersonale, men vi har også fått Kjellaug Isaksen som kurator. Hun sa at hun kunne ikke si nei til det her oppdraget, og på den måten så skjønner vi egentlig hvor stort det her er. Mm. Ja. Sami Daidagvaldas er også med på det her prosjektet. Vi samarbeider da om at på den måten at vi lager felles opplegg for formidling. Mm. At vi lager workshops for barn og ungdommer, som er i Synnøves ånd, og muligens også som kulturhistoriske kvelder for voksne, at det blir holdt foredrag av forskjellige, hva skal jeg si, ja, om Synnøve og hennes liv. Mm. Og det som er at Sami Daidagvaldas tar på seg å sende de her verkene på en vandreutstilling, og da blir det en retrospektiv utstilling som er fra oss, også en nyere utstilling som Sami Daidagvaldas har hatt. De har også, åpner også en utstilling med nyere verk av Synnøve. Mm. Og det er planlagt 7. november i år. Så da blir det satt sammen de der to utstillingene til en vandreutstilling. Mm. Og det er mange som allerede har sagt ja til å ta imot den utstillingen. Så det er veldig spennende. Ja. Og som du skjønner så er det et gedigent prosjekt
Så där är det ena och det andra är en reiselivsprojekt som vi innan i RDM samarbetar om. Vi har väldigt lyst till att laga något för familjen, för vi har känt det sånt att det är en ny grupp resande eller besökande som kommer till Nord-Norge. Och de är ju från Norge primärt. Så det blir familjer och grupper från Norge som antagligen brukar ferien i år i Norge. Mm. Och förhoppningsvis i Finnmark. Ja. Så vi har några projekt på gång. Bland annat geocaching hade vi väldigt lyst att pröva ut. Men vi har också ett sånt projekt i lag om att det är lite hemligt ännu, så jag ska inte säga så väldigt mycket. Men vi hoppas att få det till i löpet av sommaren. Men det är som sagt, museet är stängt fram till 15/6. Och då är det fram till då så jobbas det hårt bak kulissen på museet. Mm. Ja, vi har något att göra. Ja, vi har något. Ja, det är spännande framöver nu, se hur det blir. Ja. Så hur säsongen blir, inte minst. Ja, absolut. Mm. Vi har ju varit, vi är heldiga som får vara med på webbinarier som handlar om reiseliv. Mm. Så vi har ju lärt akkurat om hur det familjesegmentet ska tas emot, alltså vi som värdskap. Vad är på en måte kanske förväntningar till de här familjerna och att det må läggas upp till aktiviteter som är tillpassade ja, de här grupperna. Ja. Ja. Folk för alla åldrar. Absolut alla åldrar, ja. Och vi har ju, jag kan ju tänka mig så som här i Porsanger så är det möjligt att besöka våra utställning som vi har från 15/6. Och vi hoppas ju att det är möjligt att komma fysiskt till museet. Vi har en utställning om samiska, vanliga samiska människor. Det är lagt en porträtthistoria om folk som bor och arbetar med samiska saker, som är samer, som lever som samer. Mm. Men att det som är vinklingen, att det visar hur den moderna samer lever. Mm. För väldigt ofta så får man det här en rendrift livsstil väldigt ofta, ja. Som liksom, det får de flesta tänker på. Ja. Så man ser egentligen hur varierat folk jobbar med i Nord-Norge, mm. speciellt, men det är också flest samer sägs det i Oslo, så. Ja, det har hört massor bra om den utställningen där, ja. Och det visar ju ett mycket mer helhetligt bild, ja. Av saman nu. Absolut. I 2020. Ja, det är ju, den heter 100 samiska porträtt, och vi tänkte att laga ett produkt knyttat till det här familjesegmentet. Att det är möjligt för familjer att komma hit på museum och laga sitt eget porträtt. Ja. Men jag är inte helt färdig med konceptet egentligen, så det är många sådana här goda idéer på hur vi kan lösa det. Mm. Så vi ska pröva laga ett produkt. Mm. Om det då. I tillägg till de samarbetsprojekten som vi har med RDM i Karlsjokk. Och RDM betyder Ridd- och Dåtermuseet. Mm. Och vi har också samarbetsprojekt samman med Kokelv och Kautokeino. Ja. Som också hör till under Ridd- och Dåtermuseet. Mm.